Det var i hvert fall ment som en del tips, som i en tid hvor det kan være litt trangere økonomisk, forhåpentligvis kan være til hjelp for deg eller dere. Så er det jo sånn at noen ganger så kan det være behov for ytterligere hjelp. Og i Sparebanken Sør så har vi veldig mange både trivelige, hyggelige og dyktige rådgivere som mer enn gjerne tar en prat med deg eller dere for å kunne hjelpe å legge en god plan for å få endene til å møtes på en grei måte, selv om ting er blitt så dyrt i forhold til det det var. Så ikke nøl med å ta kontakt med rådgiveren din i banken.